Hei, jeg heter Timur Ul Hassan, 23 år gammel. Hvordan er det mistenkelig at jeg på 23 år og mine venner rundt samme alderen kjører rundt i en bil uten å gjøre noe som helst? Hvorfor blir vi stoppet tilfeldig så ofte som vi gjør? Hei, Timur. Sånn skal det jo ikke være. Vi må sørge for at folk ikke blir forskjellig behandlet på bakgrunn av hvem de er, eller hvem foreldrene de sine er, eller hvor man bor henne. Og da må vi bryte ned fordommene som finnes i samfunnet. Vi må snakke om det. Vi må fortelle de historiene der man blir behandlet forskjellig. Og så er jeg bekymret for at vi ser at det er diskriminering og hverdagsrasisme i Norge. Og det tror jeg vi kan best bekjempe hvis vi løfter det, snakker om det, sier at sånn skal det ikke være. Og sørger for at vi har møteplasser der man kan møtes, snakke sammen på tvers av hvor man bor henne, for eksempel her i Oslo, i øst og i vest, eller, eller hvor foreldrene kommer ifra, eller hvor rik man er. Det er kjempeviktig for å gå fra en delt by til et Oslo. Hei, jeg heter Sean, og jeg er en av mange ungdommer her på Grorud. Og hvis dere hadde sett på nyhetene, da, eller i media, så blir vi Grorud-ungdommer fremstilt som dårlige ungdommer. Og mitt spørsmål er, hva vil dere gjøre for ungdommen her på Groruddalen, og hva vil dere gjøre for ryktet vårt? Hei, Sean. Jeg bor jo selv på Veitvet i Groruddalen, og jeg er veldig opptatt av at Groruddalen må bli høyere prioritert, både i lokalpolitikken og i nasjonalpolitikken, og at vi trenger flere politikere fra Groruddalen som representerer Groruddalen. Fordi det er litt sånn i dag at man snakker om Groruddalen bare når det skjer noe negativt, og ikke de 364 dagene ellers i året. Og så vet vi at Groruddalen må prioriteres høyere, at vi må satse enda mer på Groruddalen. Men det er et fantastisk sted å bo med fantastiske mennesker, og det har jeg lyst til å være med og vise frem. Hei, jeg heter Isra, og jeg lurer på hva dere mener om hijab og niqab og balansen mellom ytringsfrihet og religionsfrihet. Hei, Isra. Vi i SV er jo veldig opptatt av at vi skal ha religions- og trosfrihet her i Norge, og at alle skal få lov til å ha friheten til å kunne leve livene som de selv ønsker det. Enten man tror på noe, eller man ikke tror på noe, så skal det være likt. Og vi i SV er jo et feministisk parti som har lang tradisjon for å kjempe for at kvinner skal være fri og selv velge hva de går med. Og da blir det jo litt rart hvis vi nå sier at man ikke skal få lov til å gå med hijab. Og jeg tenker at debatten om hijab og niqab får en for stor plass i debatten i Norge om integrering og om innvandring. Og det er andre ting som er mye viktigere å diskutere. Det, det aller viktigste er at folk får bestemme det her helt selv. Så vil jo vi også, det er en annen viktig verdi ved det norske samfunnet, at man kan se ansiktet til folk, at vi har den høye tilliten, at vi ser hverandre. Det tenker jeg er en egen diskusjon, for eksempel når det kommer til skoler. Men vi i SV mener ikke at det er noe lurt å diskutere for eksempel et nasjonalt forbud. Hei, mitt navn er Ali, og jeg er 17 år gammel fra Groruddalen. Og spørsmålet mitt er at hvorfor er det vanskelig for ungdommen å få seg jobb? Hei, Ali. Ja, det er et problem at unge faller utenfor arbeidslivet. Nå er det for mange unge i dag i hele Norge som står utenfor arbeidslivet og som ikke kommer seg inn. Og vi ser at tallene for ungdomsløshet i Groruddalen er veldig høy, og det bekymrer meg ganske mye. Da trenger vi å gjøre flere ting. Vi må sørge for at skolen gir alle sammen et godt utgangspunkt, at ingen faller utenfor der, og at vi får lavere frafall på videregående skole. Og så vil vi i SV ha en ungdomsgaranti som garanterer for at unge skal få seg enten mulighet til å utdanne seg videre eller en jobb i løpet av 3 måneder. Det må vi prioritere i neste stortingsperiode. Hei, jeg heter Miglan Selvarajan, og jeg lurer på hva dere skal gjøre for å forhindre diskrimineringen i arbeidsmarkedet. Hei, Miglan. Diskriminering skal vi ta på alvor, og det må vi løfte enda høyere på dagsorden, fordi at mange opplever diskriminering både i arbeidsmarkedet, men også på boligmarkedet.
Når det kommer til arbeidslivet, så ser vi at folk som har et utenlandsklingende navn, sjeldnere blir kalt inn på jobbintervju, og opplever å bli diskriminert i ansettelsesprosessen. Det vi i SV foreslår er for eksempel å ha mer anonyme jobbsøknader, og at man skal være pålagt å også hente inn folk på intervju som har utenlandsklingende navn. I tillegg så har vi diskrimineringslovverk i Norge som jo skal sørge for at man ikke har denne type diskriminering, og det må vi sørge for at blir fulgt opp enda strengere.